og Jesu navnet. For jeg gjør sørste prat av den for til Osland som morgenarne. Halleluja. Det her som jeg har tås om sakramentalismo, sacerdotalismo og nikolaismo, godslærerne til nikolaitenen. Det teker imsa former, det teker ein form i lutherske kyrkjene, men jeg ser dette her i alle kristenhøytene og i imsum formen. Og i imsum formen, øysene i middelen karismatikerna og pinsar, at hvis du ikke ganger til at heimen tog inn her under tog, så det lukket som til kom heimater, kom heim til mamma. Vi bor etter der, vi har sakna til det så alt godt og funnt. Men underliggande tøtningen, underliggande taunen, og han skulle inn i framvøysen til at hvis du ikke en pastor av åkken, så du ikke rett stidlaver. Så du frafallen, så du ikke frelsturmøyr. Og det har vi også sett i samband med samtale med kjeldefolk, det akkurat det samme. Jeg skal bare ha samfunnet med Jesus, og samfunnet med andre tryggvande, og møtes vi i en lyttlare heimagruppe, så det en menighet. Du hikker du i Bibelen og hikker du i Nye Testamentet, så sier du til at kyrkjan alltid, utan undantek. Folk som møtes i heimahusen, helse kyrkjene og hus i hansara, helse kyrkjene og hus i hansara, helse kyrkjene og huset torra. De bygde seg omgang bygning, og de har vært nek sommerstande og fa sommerstande. Og det er sånn at det alltid vært en hyre, og eldstar og sånt, så kvar som det vaks, og umodlukkene folk vær her. Men det dette her at folk heldet til at hvis du ikke en pastor av akkurat tøymen, hvis du ikke en pastor av, å være en pastor av tøymen å være pastor av Jesus. Nei. Vuntrei og grøynene, lukknet som vuntrei og grøynene, til å lære dere til å ta videre pastor av Jesus, så har vi da ikke lov. Tid vuntrei, tid grøynene. Så kan det være, så kan du si at hatt en grøyne av kristendommen og en pastor av to grøynene. Jeg vet ikke hva grøyne av kristendommen en pastor av. En pastor av Kristus. En pastor av i hånden, han jo mer. Det det eneste jeg har brukt for det. Og ja. Men annars mot sterkaste standpunkt til King James-bibelen. Vi kjenner ikke henne, så vi kjenner ikke til. Vi kjenner som frelstand og tryggvand hvis du til. Og jeg har så pent på at vi kunne godt ha et godt prat hvis jeg merker ta en innstillingen fra ter. Men merker jeg fjentlig en innstilling fra ter, så kan jeg whoops og ta det. Har så på det, men du slett ikke snakke på det. Du slett ikke snakke på det. Snakke av det. Andre rundt til å snakke av det. Anga grunn til å snakke, vet du. Hette hotnastøyneren. Jeg husker om det når vi ikke begynner å jekke en tur. At hvordan det går prætikum menn kjennet faktisk atler. Øyne i fargen. Atler utan undantek. Som råkner bare bøyblene som atler bøybler. Og det bare alt av holden og brøyten. Bøyblen sier, handan sier hatta, og handan sier, ja, så får man ut av lærda og leksikoner, og så det en pluralitet av tøtningen. Det akkurat som du sa fyrir der i en tegnefilm, og en slær, og en annan i høtte, og så knappt blir 4 høtte her, og så blir det 8 løyt, og så detter han nyer, triljar vet du. Det så sånn, jeg så ikke på kristendavn i fargen. Og hatt ikke vinninger, hatt tap. Og god nøye okkom hvis vi ikke kunne vite
akkurat kvært te ratta hetta te. Hinnar sier hatta, og ter fer handa vi, og handa vi, bla bla bla, hatte tan Alexandriska rautasupanen. Men sannløgjen hesen, bank, så det 8, og så autoriteter, så myndløgje. Det såløs god arbeid, han arbeider på nekran annan måte. Det alt anna ørskimlan. Og det sier 4 Korint okkon, 14, at god ikkje høvundur ørskimlanar, men friar. Her som god her myndeløgje, her som Guds ande her fralsi, men her som god her hans års myndeløgje. Hver Guds rujtje, her som Guds myndeløgje stendur. Og det ikkje en pluralitet av myndeløgjen her som du velur, og ja, ikke voi, tar lærde seg hatta, tar lærde. Humbuk. Hva sier god om tingene? Ja, så skal det ha denne King James Bibel. Og hun kommet ut av føreskånd. Hette Guds myndeløgje i fargen. Hese myndeløgjen her hagre enn Victor og Dahl samanlagt. Trøndtøm kan du bare blekka til helvets på en av veien. Jeg sier, Nødja testamentet tjad hera Trøndtøm kan du blekka til helvetes på en av veien. Utan at hitje på det. Og da er du så opp det at hette Guds år, det er du ikke enn. Så kan du blekka henne bare til helvetes øysene. Brenna deg, og i bale vitt du, det nyttar han ikke. Det nyttar han ikke. Bibelen Dahl og Victor 2 katolsk lost. Hva mener vi? Ja, det 2 ting. La meg bare si at akkurat som det En rødt Bibel gjør trutja grunder for opphattegifto. Til deie, siløse og frarøyming. Frarøyming. Tog at og 4 grunn skjei 28 stendur og King James at erst to lostur. Så søktar ikkje ekta kono, men og du gifter det, så er det ikkje sinta. Og i tog saman det opphattegifta, hvis du lostur. Men det skal skiljast på den måten at han som loste det, hever bundet seg til en annan. Det sier vers 11. Og i 4 grunn skjei, at røymekona så skal hon være verand i utgift, etla være samøyna til ekta mannsøyn. Men hatta sagt ikke Bibelen til Dahl og Victor. Her stender i hesten versen at erst du leisur, så søker ikke ekta kona. Det vil si, erst du utgifter, søker ikke være gifter. Det lærer Bibelen ikke. Paulus setter det fram som en firemåner, at så får du bedre tant Jesus. Og så du bedre til at det ikke som binder det. Men Guds år Guds år noktar ikke gifto, og Guds år setter ikke til fram at Gud vil til at folk ikke skulle giftast. Det falslæra. Og det katolsk falslæra. Tøy tar stendur og i Timotheusbrøvnen at det sørste tøy for det at tryggva godslæren av djevlun og for at nokta folk ikke giftast og til det som katolska kyrkjan gjer. Og at det gonger hånd i hånd vid det. At det stålar på tøy at du ikke skal giftast og hvis du gifter det så er du sinta. Eller god helst vil til at du ikke skal giftast. Nå, det vil han ikke. Du gjør ikke gale hvis du gifter det. Og du kona rundt fra der, og finnes en annan, så synder du ikke om du gifter det etter. Hatta brøyder alt minstre. Hatta setter 1000 ting på plass, for et stakkala vatte som rundt fra. Og det videre mennesker av tøymon og i fargen i det. Som heksen rundt derfra. Forganta og heksenar. Ja.
Og et annet fyrir Timotheus 3:16. Tar sier bare, tar nok til Jesus Kristi goddomløyga. Og sier bare, han som er oppenbæra og det holdt. Nei, til god vær givet til kjenner i kjøten hun. Hette den rett av Bibelen. Halleluja. Nei, at her vi sacerdotalismene, tar vilja halda på øyn, tar vilja hava øyaraskap til falskje, og til ikkje vi frihøyd, nei, til vi kontroll. Kontroll. Og tar vilja bytja sutt imperium, og til å være sett fram at hvis du kjert parster av okkon, bøltjennom, gruppene, tog grøynene, så er du ikke og i Kristi. Jo, jeg har vært utenfor og i søgjene om sommeren i 2011. Og i nekve år setter bare ønsomadler. Men arbeidet vi gods år i 8 timer om dagen. Og i samfunnet vi ønstøk tryggvande. Og nå i 2 år har vi så haft en husmannjøyd. Og jeg ikke deier. Jeg har finnet saft dagliga fra stammene. Grauer setter og i stammene. Først litt at hvis det var så at hun ikke kunne ha samfunnet av Jesus, utan det var parster av en avsær grøyne av kyrkjene. Hvordan så vi en stakkalavatte som satt i fangsel i Sibiria i 20 år? Ansomadler. Eller en som satt kanskje løyvlengt, eller 20-30 år i fangsel, men som fann et Gideons Nya Testament i skuffen og begynte å lese og kom i syndene og be til Jesus og ble frelstor, men kjente ångan annan tryggvande i verene. Kunne han ikke være tryggvande? Kunne han ikke være frelstor? Ansamadler? Det kan han vurst. Sjølvande kan han ta. Det som er nok til å ta, det er skutt bort i høyden noen. Det er det døsne. Nå så er ferdig til Osland som morgen. Vi 5000 traktaten. Og ja, ta ferdig bare. Og til man arbeider ta ned av græsrotstøyen. Man fer ut, og man såar. Strøyer, akkurat som samøveren, strøyer. Og til den sterskaste, best kjente, beste traktaten som det kan de gjøre. Detta var sitt liv. Jeg finner ikke 20.000 av tøymen natter, og nå fer jeg til Oslands i 2 viker vi 5.000. Jeg skal byta 500 ut om dagen i 20 dager, og så kan du kvile med 4. Jeg fer ikke til Oslands, jeg fer ikke sår etter litt sol og flotta meg og gotta meg og gåa meg og at her. Det er råkna som sint. Det er jo Paulus ikke gjørst. Han har et nytt fenomen av en stress av en pengagruse som hever strust og strevast og et halvt år bare for mamman, og han orskar ikke mer. Han var slappet seg av landen for anda. Saula seg sintur. Hatt var ikke neget for tøyne. Jeg slappet fullt av jeg fer til Oslands og sova i bilen og sova på seg og bøyde ut 500 traktater om det i hus og inn i blokken og alle stedene og kanskje et lakke mennesker som vi møte kom vi prate med akkurat her og der og så vidt. Jeg slapp fullt av psykist og ta strøyest det likanlige og her var det funnet. Og kom i heimater frusker og latter psykist og klarer at det er arbeid vi telte og ørensluggen trinken. Ja. Halleluja. Det var alt som jeg atleie at snakke om. Djeva der et råd som lortar.
Det rent futjarliga. Futjarliga. Vi ser där här att du som över husalån och kanske lån i bilen. Har du ett störst husalån och är blivit nästan halvt trusch och har flera 100,000 efter att betala, du har aldrig livor. Du har aldrig livor. Så blir du pensionerad och du skilder stadväck 400-500,000. Vad gör du då? Att han måste sälja och bygga omkring kröjs och omkring luttlar och så ut. Nå, varst du kvart bäst att göra? Anki bilalan hava, jag har anki bilalan. Anki bilalan haft 2 år. Jag köpte en nutjan bil och jag har kost så värisliga som jag kan vid och han är gåen stand, han är tipptopp stand. Han 13 år. Jag akkurat vill så in vid honom, jag fick en kross och korte den värsta och ordnade det. Så nu har jag finnit klister av bilen 2019. Han 13 år, han feilar anki. Stöver som var inte kvärt, nutja bremser, nytt utstöd, nutja fjärar, allt. Han är gåen stand. Så att jag brukar cirka 5,000 kronor om året till att halta han körande. Jag brukar 5,000 kronor på bilen. Och så flyter jag 4 till 5,000 kronor bort in av landet att han tar fasta är färre. Att han tar fasta är färre av det första landet. Och jag såg inte in i hemmabanken att alltså jag betalade andra landet betalade jag 1200 in och ta lackar 400 kronor om månaden. Och hit landet betalade jag 2-3 in och ta lackar 600 kronor om månaden. Jag vill alltid leva på andra vatan. Det sa jag för en år sedan. Och jag bestämmer mig till vad skvätt. Nu får jag leva att som jag gör det för. Spär samliga. Och tar jag finns lön och allt det där kommer in i nätbanken. Så flyter jag så näkt som jag kan in att ta lånet som över högre räntor. Och jag har betalt det från 130,000 ner 48,000. Det sista året jag har betalt husalånet ner på mer än 70,000. Så det här för skramplande ner. Om 8 år vi lever vi tar lånet som över högre räntor. Och så är bara hitt efter. Och här är det cirka 500,000. Och det klarar jag betala ner på 90 år hvis jag gör det som jag gör nu. Men hvis jag har bil och bilalån så för allt det som jag nu kan flytta in i husalånet upp i bilen och så standist ända läst som en stor skuldare. Och oj, banken och allt. Jag ska bara du vet. Och banken är så snällt att ja, som säger där att mellan 45 och 40% av det för räntor. Och så minkar det ett löjte klink. Ett pickel ut bättre. Det är löjte svart onkon. Det finner mig släck i. Ären över pensionerade ska vara skuldafröjor. Och inte nog vid tog. Trångt är tog ständigt för framman när den börjar ta vidare vid sig. Men jag ska vara skuldafröjor om näkar möjlighet är för dig. Ta i trångten kommer och djävsens märkt och allt det här. Då ska jag öja det som bygger vi oj. Och kan ni ta i av en bil så får jag cykla. Skuldafröjor. Gör så väl. Gör du det samma. Amen. Luslandsmorgen.